Halla, Force Norway her, og i dag skal jeg bare si gratulerer med dagen til alle sammen, fordi det 17. mai. Jeg har ikke kunnet lage den videoen her før nå siden, ja, jeg har vært borte hele dagen omtrent, så ja, det er gøy, ja. Så jeg skal ha en 17. mai stream, har jeg tenkt, feire 17. mai, klokka, vi tar klokka 8 i kveld. Så holder jeg på til klokka 12, kanskje. Ja, jeg holder på så lenge jeg orker. Så det blir et par timer, så... Ja, jeg skal streame på Twitch. Siden jeg skal begynne å streame på Twitch, siden jeg liker det mer og mer. Så jeg håper dere kunne follow meg på Twitch. Twitch-kanalen min er i beskrivelsen, så... Ja, om jeg kunne ha klart nådd 50 followers... På den kanalen i kveld, så hadde det vært kjempegult. Så, ja. Så jeg skal streame dress og greier og sånn, ja, smoking, ja. Ja, men, ja. Da snakker vi, folkens. Det er sånn straw poll-link i beskrivelsen, så dere kan stemme på hvilken spill dere skal ha. Så, ja. Så da snakker vi, folkens. Ha det bra.